når du kommer til Norge så må du kunne språket. Ja, så hva problemet med det? Du må tilpasse deg det samfunnet du kommer. Mm. Du må tilpasse deg våre lover og regler. Mm. Du nødt til også å kutte ut de deler av din kultur som i strid med norske verdier og lover og regler. Ja. For eksempel, du kan ikke tvangsgifte barna dine. Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden, Sylvie. Tusen hjertelig takk. Vi synes det utrolig stas at du tok deg tid I en ellers ganske travel hverdag. Takk, det var veldig kjekt å få invitasjon til å komme hit. Så flott. Ja. Sylvie, hvem du? Det lurer jeg på, for jeg har sett litt av deg I aviser og på TV da. Ja. Men jeg vet, jeg har liksom ikke fått helt følelsen at det kanskje alt det deg, kanskje, eller ja, vet ikke. Nei, jeg vokste opp på en gard på Vestlandet, jorddelsjente. Så, og jeg tror da blir du litt selvstendig og I det hele tatt, ja, bein I nasa. Så jeg hadde en veldig fin oppvekst der, jeg kan ikke si noe annet enn det. Og jeg har, ja, hatt alle muligheter I livet egentlig med så fantastiske foreldre og alltid likt veldig godt å jobbe og stå på. Så det gjort seg jeg var liten egentlig på det som jeg interesserte meg for. Du fikk meg å klippe bondevett, som vi sier her på Hedmarken. Ja, og det bidrar også til at du holder beina godt plantet på jorda, at ikke du liksom blir så fin på det, og selv om du får noe alle slags titler. Mm. Det har jeg aldri brydd meg noe om. Jeg har alltid brydd meg om mennesket, og treffe folk, og være den samme som jeg alltid har vært. Og det synes jeg artig når jeg kommer hjem, at jeg prater med venninner og sånn, så sier jeg det at ja, du har grunn ikke forandret det. Ja, samme jente. Og det veldig viktig. Ja. Ja. Ja, men det, en av de tingene gjelder gardbrukere, som vi ikke får tatt fra gardbrukere, at de utrolig flinke til å gjøre det beste ut av den situasjonen de får tildelt. For det hjelper ikke alltid å suttre da, hvis det har flommet ned I vatten og åkeren lagt selv. Altså. Så jeg føler liksom det bondevettet, det å liksom, du har fått utdelt noe kort, og løs oppgaven. Mm. Ja, absolutt. Og han må stå på og jobbe veldig. Og som dyr og sånn hadde ikke, eller har det ikke? Melkeproduksjon. Okay. Så far min I en fase nå han skal trappe ned og avslutte det da. Mye tonn mjølk har det ikke da? Nei, det vel sånn cirka 100 000, 12-14 melkeky, lite vestlandsbruk og ja. Det sånn med skråninger så du må, det litt derfor du har vært arm? Litt skråninger det, men ikke, det ikke det verste for å si det sånn. Så, var det ikke mye motbakker I oppveksten, derfor gjør det at du har fått litt bein I nasen nå? Ja, jo, der det noe litt motbakker, men det et veldig flott, en veldig flott gård, så jeg har planer nå om å ta over om et par år. Oho. Og forhåpentligvis flytte opp der, og det en veldig fin Seriøst? Plass. Ja. Og drive videre med mjølk også? Nei. Ikke, men oss må jo ha litt dyr og sånn. Det noe kjekt for barna også. Ja. Men det som jeg veldig glad I den plassen, og denne utsikten, altså fjellet. Så uansett hvor mye jeg på Østlandet og sånn, vet du, så det, fjellet ikke der. Nei. Som så skaller fjell. Men når du vokser opp der du har vokst opp nå, altså dette jo bonderomantikk på sitt beste, og for så vidt en veldig sunn oppvekst, tenker jeg, Og rota det ble politikk til etter, da. Ja, ja nei, det kan du si, men jeg var så veldig engasjert. Så på asfalt og kragle med folk I Oslo, liksom? Ja, nei, men jeg var veldig engasjert da jeg vokste opp. Jeg begynte egentlig ganske tidlig, for jeg hadde farmoren min på loftet, så jeg var veldig glad. Jeg var veldig mye la med I oppveksten. Ja. Og hun var, følte med på nyheter, hun så på Dagsrevyen, og hun hørte på disse debatterne på TV. Så jeg var ikke så veldig stor før jeg begynte å se la med henne både på nyheter og på debatter. Da fikk du litt meninger også. Ja, og da hadde jeg sterke meninger. Ja. Og så tenkte jeg etter hvert at dette har noe I grunn av vært artig å engasjere seg og være med på å påvirke samfunnet. Og noe av det som jeg var mest opptatt av var eldreomsorg, altså hvordan farmor og mi skulle få det når hun var pleietrengende. Og de som bygd opp landet, da, det alltid var mitt hjerte veldig nær. Så da heivet meg rundt og meldte meg inn I Fremskrittspartiets ungdom. Og en av hovedgrunnene til det var Jon Alvheim. For på den tiden så var jo han på TV og satt med dine pekefingeren og ga inn den ene etter den andre. Ja, og virkelig sto opp for deg som var syk og pleietrengende og ikke fikk den hjelpen jeg skulle ha. Yes. Så jeg ble veldig engasjert I det. Ja, men da var det bare skolegint ennå, eller er det gammel var du da når du først meldte deg inn I ringen? Ja, jeg var 16-17 år. Ja. Så det var vel egentlig året etter EU-kampen. Ja, stemmer. Det var jo ikke bare bare. Nei. Ja, da var det mange som var engasjert. Ja, jeg var sterkt imot EU. Ja. Jeg var til og med på den store demonstrasjonen nede I Oslo, som det gikk buss I fra Sjøholt og der jeg kommer fra. Ja.
Og det var så en liten gjeng som kastet oss med og ned der for å demonstrere. Så det var en veldig stor opplevelse. Ja. Men vegen gikk jo videre, og du har jo på en måte, nå er du jo i storpolitikken. Altså, du er jo både fjernsyn og aviser. Og, altså, ja, det er veldig rart. Ja, har det bare blitt sånn, eller hadde du en plan om at du, jeg skal inn, og så skal jeg være med og regjere litt? Nei, jeg tror ikke, jeg har aldri hatt noen plan om det, men jeg har alltid vært veldig engasjert. Ja. Og så har jeg tenkt at det er der jeg til enhver tid er, skal gjøre en best mulig jobb og ja. Innsats. Ja. Så jeg har alltid vært sånn som jeg har stått på, og hatt hele sånn, jeg har vært opptatt av å gjøre en skikkelig jobb. Og så når det baller på seg etter hvert da, så ja. Plutselig så... Ja, jobbet jeg på Stortinget, der startet jeg i 2001 som rådgiver. Ja. Og plutselig var jeg i Oslo-politikken, først som byrådssekretær, og så ble jeg byråd. Mm. Og så gikk jeg ut av politikken, for da var jeg veldig lei etter da, valget i 2011. Mm. Og tenkte at nå var jeg ferdig med politikken. Var inne i kommunikasjonsbransjen. Men jammen og det, så rotet jeg meg tilbake. Jeg ble spurt om å da bli statsråd og landbruks- og matminister i 2013. Og etter det så har jo det gått slag i slag. Var det rart, altså, fra på en måte å være i lokalpolitikken og yngre, og så plutselig så ser du liksom første siden av VG, eller ser deg selv på nyhetene, og plutselig skal fryktelig, fryktelig mange mennesker ha meninger om deg? Absolutt, ja, det er jo veldig rart, selvfølgelig. Ja. Ja. Men jeg har aldri vært opptatt av hva andre mener om meg. Det har jeg aldri... Det har jeg fått med meg. Ja. Ja. Nei, det gir blaffen i, altså. Det er så flott. Og jeg tror det er alt for mange som er veldig opptatt av alt det andre mener. Og være akkurat sånn som du liksom blir fortalt at du skal være. Politisk korrekt. Ja. Ja. Og der er ikke du så god på politisk nei, korrekt. Nei, jeg bryr ikke meg om det. For jeg tenker sånn at... Jeg tror folk blir syke av det, for det skal være så perfekt. Ja. Det skal være perfekt på jobb, det skal være perfekt i... Det er ikke sånn verden er. Det er jo ikke sånn verden er, så han må være seg selv, og jeg tror det er til syvende og sist det som er det beste for alle mennesker. Men Jaga, har du fått betalt litt for det? For du er sånn der, av politikere, så er det sånn der... Du er, enten er du elsket, eller så er du hatet, føler jeg. Det er liksom, ja. Folk har, det er liksom, du har ikke stelt det på en slik måte, du har ikke vært så politisk korrekt, at det er liksom sånn der, jo, ja, ikke sant? Og så enten eller. Ja, du har dratt det langt, det er bra. Ja, nei, men jeg tror nå det at det er ikke alle som følger like godt med på politikken, så det er nok en gruppe som ikke bryr seg så felt med hverken den ene eller den andre. Men det er jo noen av politikere som folk er egentlig helt likegyldige til, fordi at de skjønner ikke hva de sier, og de uttaler seg med en ting, ja, mente han egentlig det eller det motsatte? Og så er man like vis. Og jeg synes det er jo viktig altså, at folk forstår hva politikerne vil. Ja, helt avgjørende, tenker jeg. Ja, jeg synes det. Og da, så er jeg vet ikke, sunnmøringene er ganske sånn beint fram. Ja, det skal ikke ta. Så jeg tror jeg bare litt sånn preger det også, at vi er rett på mål. Vi er rett fram. Men det er fort gjort å bli veldig misforstått da. Altså hvis du er beint fram, mange er jo ikke vant til det. De er vant til mye sånn tåkeprat. Ja. At liksom du gir et svar, og så kan du egentlig bare velge selv. Men du, Peise, jeg så et eller annet jeg så på TV her, var et eller annet om noen flyktninger. Ja, det var i hvert fall veldig klar i talen da. Så jeg bare, jøsse navn, tenkte jeg, hun der visste hva han mente. Ja, men så er det jo ofte sånn at folk misforstår med vilje. Ikke at de legger, altså verst, nå tolker verste mening. Og så er det andre som tolker i beste mening, som kanskje oppfatter det på en helt annen måte. Og sånn er det nå litt grann. Dem vi skal passe for, dem som ikke mener noen ting. Ja, altså. Gå i en retning da. Ja, og jeg tror alle som har følt meg over tid ser det at jeg er ikke noe imot flyktninger. Tvert imot, jeg ønsker å hjelpe flest mulig medmennesker i verden. Men vi gjør ikke det ved å ta flest mulig til Norge. Vi gjør det med å bruke de store pengene i nærområdet til krig og konflikt. Der det er millioner av mennesker. Det er jo bare helt normal logikk, tenker jeg. Ja, det er det. Ja, det er ikke så veldig vanskelig dette her. Nei. Men faren er, hvis du mener på dette her, så blir du stempel. Ja, ja, ja. Sånn har det vært alltid for Fremskrittspartiet. Men hvorfor er det så, altså, utgangspunktet tenker jeg sånn at hvis jeg mener et eller annet ekstremt da, altså, og hvis vi har en diskusjon nå, så er det helt normalt at jeg kanskje drar meg litt lengre, bare for egentlig å få en god debatt ut av det. Men hvis du da skal på en måte bare klippe ut akkurat den betaen, og så skal liksom bare dytte med en bås, er det ikke lov å mene noe mer? Nei, og sånn har jo det vært egentlig i alle år. Altså helt fra 80-tallet, når Carl I. Hagen begynte å snakke om dette med innvandring, så den gangen ble han kallet rasist, fordi at han mente at de som kom til Norge, de måtte lære norsk.
Gro Harlem Brundtland ble jo spurt om dette. Hvorfor stilte ikke dere krav til de som kom til Norge om å lære norsk? Ja. Og da sa hun det at nei, men fagfolka mente at de måtte få beholde sitt språk og sin kultur. Okay. Og jeg tenker det så bra at Fremskrittspartiet vært her I alle år og brukt sunn fornuft. Mm. Fordi at vi har egentlig flyttet dette her fremover. Det ikke fagfolka som har gjort det. De har egentlig kommet etter oss. Ja. Når vi har sagt ting som burde vært helt ukontroversielt. Nemlig at du, når du kommer til Norge så må du kunne språket. Ja, så hva problemet med det? Du må tilpasse deg det samfunnet du kommer. Mm. Du må tilpasse deg våre lover og regler. Mm. Du nødt til også å kutte ut de deler av din kultur som I strid med norske verdier og lover og regler. Ja, ja. For eksempel, du kan ikke tvangsgifte barna dine. Du kan ikke drive med kjønnslemlestelse. Sosial kontroll, det jo... Altså, men hvorfor skal du bli stemplet hver gang du prater om sånn? Nei, det jo... Jeg fatter ikke dette der. Altså, det blir jo ikke en sunn debatt da, hvis du skal bare dra et sånn rasistkort med en gang. Nei, og det jo det som egentlig... Sånn debatten vært I alle år, men hvis man ser fasiten på det gjennom alle disse 10 årene, så det jo at det... Det jo ikke Fremskrittspartiet som forandret politikk, det alle andre partier som har forandret sin politikk I retning av Fremskrittspartiet. Mm. Og det tror jeg mange folk ser. Og vi ligger alltid I forkant, og så kommer det andre etter. Og så ser vi jo egentlig fasiten hvis du ikke har et parti som Fremskrittspartiet I Sverige, der det gått alldeles gale. Ja, for der har det gått skikkelig sneis, har du ikke det? Der det gått veldig gale, altså deler av disse byene. Malmø har en drapsrate som to ganger større enn New York City I forhold til innbyggertall. Det håndgranater I nabolag. Du så jo, nå reiste jo svenska til Danmark og med bombe på den her skatteetaten, eller disse bygningene der. Hvorfor får ikke vi informasjon om det? Nei, det jo et godt spørsmål. Det jo av og til de nevner litt I avisen I Norge. Men jeg reiste jo bort der nettopp for å se dette med egne øyne, og snakke med politiet og snakke med de som var der borte. Ja. Og det klart det enorme problem. Og så det mange der som enda bare stikker hodet I sanden og helst ikke prater om det, selv om politikerne etter hvert nå da begynner å innse at de har en kjempeutfordring. Mm. Og hovedproblemet der at de har tatt imot alt for mange flyktninger og innvandrere på kort tid, så gjør at de ikke greier å integrere på en god nok måte. De lever I parallelle samfunn I del av byene. Det som frustrerer meg mest her da, altså hvis vi skal snakke på en måte den rasismebiten, og jeg veldig opptatt av at vi ikke skal ha rasisme. Jeg har to utrolig vakre døtre, og de halvt asiatiske. Ja. Og jeg vet at på en måte får vi en rasismekultur, så går alle over samme kammen. Ja. Det kan vi bare se tilbake til historien, liksom, da blir det ikke tatt hensyn. Ja. Så for meg så det jo ekstra viktig at jentene mine på en måte skal få samme muligheter. Ja. Men I det du på en måte ikke setter et regelverk rundt deg, hvordan skal dette fungere når det kommer noen nye grupperinger inn, så tenker jeg at enden på det regnestykket at vi får en rasisme. Mm. Altså, hvordan grobunn det ikke I Sverige nå for rasisme? Ja. Altså, kontra det var for 20 år siden. Og, det, og så har vi akkurat blitt ferdig med der, at vi redd dem som annen farge. Den har vi vokst fra oss. Den var kanskje på 60-70-tallet med. Ja. Men den har vi vokst fra, heldigvis. Heldigvis for det, ikke sant? Det jo så mange innvandrere som kjempeflotte mennesker, godt integrert, alt sånn sett der. Men det som skjedd I Sverige jo det at du har langt større høyere ekstreme miljø der enn det du har I Norge. Og så det klart at vi har hatt veldig alvorlige hendelser I Norge som viser det at oss også utfordringer med rasisme her, med folk med helt uakseptable holdninger. Mm. Og det må vi stå sammen om og slå ned på. Mm. Men jeg tror litt av problemet at mange vanlige folk da, som for en streng politikk, som ønsker at vi skal sette mer krav og diskutere dette her, de føler de blir stemplet som rasister, selv om det slett ikke det. Alt for mange blir liksom dratt over den kammen. Og jeg mener det helt feil I kampen mot rasisme, så må vi stå samlet. Ja, og ikke prøve bare å skape mange rasister som ikke der. Hvis du skal ha en kamp mot rasisme, og du skal slå ned på de miljøene, så går det an å gå 2-3 skritt tilbake og si, hvorfor får vi de miljøene? Mm. Altså, hvem det som gir dem fuel? Eller hvorfor det rom for at det skal bli sånne miljøer? Ja. Altså, det et eller annet vi lærer på hjemme eller skolen? Hvorfor blir det sånn? Mm, absolutt. Det blir samme som med narkotika. Liksom. Altså, et eller annet som folk kan ruse seg på, det vil man alltid finne. Mm. Men hvis en 13-14-åring begynner å ruse seg I skolefri, så må det jo... Altså, hvorfor har den 13-åringen behov for å gjøre det? Ja. Altså, en ting klart, narkotiske stoffer et problem, men hvorfor har den et behov for...
og benytter det. Og der tenker jeg at vi har en samfunnsoppgave å gjøre. Absolutt. For da har ikke den ungen det bra, for ellers hadde den aldri drevet med dette her. Helt klart. Så det, og da vi må stå samlet mot rasisme og sånne uakseptable holdninger. Men vi må samtidig si at det er greit å være for en streng innvandringspolitikk. Det er greit å være opptatt av å ta vare på vår kultur i et lengre perspektiv, lover og regler og alt dette her. Det er greit å kritisere religioner, for det handler om religionsfrihet. Det kan ikke være sånn at vi ikke kan kritisere noen religioner, mens andre religioner har vært kritisk til i 10 år. Så det er sånne type ting som er viktige, og ytringsfrihet, det handler jo også om at man tør å uttrykke meningene sine. Og så er det selvfølgelig noen beskrankninger på den som må følges opp. Men det som er litt skummelt i dagens samfunn er at man prøver liksom å presse sammen den ytringsfriheten til å bli stadig smalere. Mm. Og det er skummelt i et demokrati og i et samfunn. Det er bedre at vi får vite hvilke holdninger som er der, og vite hva som finnes. Ja, du må jo lufte trøkket, ikke la dette gå til å smelle, ikke sant? Ja, at det ligger der og ulmer. Men for deg da, som menneske, hvordan er det å stå til dette der? Altså, jeg hadde ikke tatt over skoene dine enkelt nå i dag, tror jeg. Altså, du har jo lagt hugget din på stabben skikkelig, du har vært ganske tøff. Ja da, og jeg mener det er kjempeviktig å stå opp for disse verdiene våre. Jeg mener det er viktig å kjempe for at vi skal ha en bærekraftig innvandringspolitikk. Det handler om velferdsmodellen vår, hva samfunnet våre unger skal vokse opp i. Så det er en jobb som jeg kommer til å fortsette. Ja, men du knekker deg ikke litt? Altså, du må jo ta en beta sjela di hver gang du på en måte blir hengt ut. For det har du vært i. Ja da. Ja, jeg synes, altså, du må være på sånn, i hvert fall en sånn topp 10-liste og bli hengt ut de siste årene. Ja da. Men samtidig så jeg hever såpass, hva jeg skal si da, jeg er så trygg på meg selv at jeg vet at jeg er ingen rasist. Nei. Jeg er ikke ute etter at andre skal ha det vondt eller sånn, men jeg er ute etter at vi skal diskutere reelle samfunnsproblem. Mm. Det som er vanskeligst er jo i forhold til barna mine. Når jeg Hvor mange år har du? Jeg har 3 barn, og jeg ser det at folk skriver helt forferdelige ting om barna mine. At jeg ikke burde ha hatt deg, at jeg nesten ikke burde vært levd, at jeg håper at... Altså det, mener du det? Folk, ja, altså du får personangrep sånn, liksom. Ja, ja, det er ikke bare Vegard som er klemmert ut. Ja, sånne kommentarer er kommet på sosiale medier og sånn, og da er det sånn, trakker man over noen grenser, eller at foreldrene mine får telefonene mitt på natt, eller sms'er fra kan ikke seg folk bare holde kjeft, og så kan de finne sin egen mikrofon, og så får de si meningen sin på lik linje som andre, i stedet for å sitte som Ninja Warriors. Ikke sant? Og så ta meg, og ikke familien min. Så det er akkurat sånne type ting. Det er jo skummelt. Hvem orker å gå inn i politikken? En ting er at du står laget til for hogg, og det er jo tøft å være politiker i dag, for de ser unge og sånn, og ikke er så... innkjørt seg og fått testet seg sånn. Men når det begynner å gå løs på familien, det er klart da går det over noen grenser som gjør at det ikke er bra. Ja. Mm. Nei, jeg vet ikke om jeg hadde klart det. Ja, men det er jo viktig da, for det handler om hva samfunnet skal leve i fremover, og jeg er jo så opptatt av, for det vi ser nå for eksempel i denne miljødebatten er jo flere partier, ikke sant? Det de egentlig forfekter er jo sosialisme, at de ønsker å styre livet våre, de ønsker å fortelle oss hva vi skal velge, og som jeg sa til Miljøpartiet i Grønne, at hvis du vil spise salat, så gjør det. Hvis du vil ta T-banen, så gjør det, men la meg få bestemme. Vil jeg ikke spise kjøtt, så gjør jeg det. Du har ingenting med det. Vil jeg bruke bilen, så gjør jeg det. Du har egentlig ingenting med det. La oss få lov til å bestemme selv, og ikke la dette her bli en sånn påskudd for å komme med masse skatter, avgifter og offentlige inngrep og styre folk sitt liv. For det er jo sånn sosialismen er da. Det er jeg mest redd av, sånn type sånn der, når vi skal få mer og mer styring på ting da. Så det kommer sånn gradvis da. Ja, det gjør det. Så plutselig så er det Stalin som driver å styre her til slutt. Altså, det funker ikke, sånn vil ikke jeg ha det. Nei, også vil jeg ikke ha det.
og så kommer det liksom hele tiden, og det merker jeg som driver næring også, på en måte, forhold til skatter og avgifter og sånn her. Ja. Så er det sånn der, tror de virkelig at hvis vi hadde redusert noen av de avgiftene, at de hadde søtt og drukket kaffe ut av en diamantkopp, eller hadde kommet til å utvikle og skaffe noen mer arbeidsplasser? Ja. Altså, det er sånn vi har skrudd sammen hvis en driver næring. Ja, vi ønsker oss å skape et eller annet. Ja. Og sysselsett og andre sier at de kan bo her. Ja. Og det, disse tingene er viktige. Og bilen, ikke sant? Det er et sånt hatobjekt blant disse her på venstre siden. Det er bare en sånn melkemaskin som du skal få en masse penger på. Ja. Mens vi som er vokst opp ute i distrikten vet at uten bilen så stopper Norge. Du får ikke levert unger på barnehagen og kommet deg på jobb og alt dette her. Så når MDG foreslår å legge på bensinprisen med 5 kroner, altså slag, det hadde jo hatt en helt vanvittig effekt. Men det er, ikke, men klart, det er nesten så dere tar det seriøst når de sier det. Da. Nei, men det må han, for han ser det styret i Oslo. Vi ser at de innfører eiendomsskatt, og de putter bomstasjoner til og med på balkongen til folk, og de bruker penger på sånne influensere, altså de påvirkere som skal skryte av politikken der, av hønsehus, og de bruker det på altså, det så mye rart. Ja. Og så samtidig legger de ned over 400 sykehjemsplasser. Så det er jo, sånne ting må vi henge på. Henge på, ja. Hvordan motiverer det til å stå på? Altså, nå, du har jo en ganske heftig periode nå fremover, men hvordan, hvor finner du energien fra? Nei, det å være hjemme om og så være med barna og mann og sånn, det er viktig. Ja. Liksom føle at jeg får puste litt og være litt med deg. Og så er det fantastisk å møte folk. Det er jeg er veldig glad i å være ute og møte folk. Mange som kommer bort til meg og gir meg masse klapp og skuldre og stå på og sånn, det gir jo motivasjon. Og det er jo artig at det til og med mange fra andre partier kommer bort og sier, ja, jeg er ikke enig med alt du sier og sånn, men jeg synes du er en tøff dame. Ja, det skal du ha da. Ja, jeg synes det er tøft at du klarer å skyte litt fra hofta. Ja. Det er bra, vi trenger mer av det, for da går det å forholde seg til det. Ja, det da kan du enten være enig eller uenig. Ja. Hvis det er noen andre, vi pleier å runde av liksom, litt sånn tips. Hvis det sitter noen andre og har lyst til å gå videre i en politisk karriere, eller også, og følge drømmer og følelsene sine. Ja. Hva vil du gi dem på veien? Hva skal de huske på? Eller hva? Det aller viktigste det er å jobbe og stå på. Det er ingenting som kommer gratis. Hvis du skal komme deg opp og frem, så er det bare hardt arbeid som gjelder. Så jeg tror det er det viktigste. Og det andre er at du må stå på og stå for det du mener. Ikke la det styre av andre og hva de mener, for jeg tror det må være et veldig slitsomt liv hvis du hele tiden skal leve opp til andre sine forventninger. Jeg tror det er viktig å ha egne forventninger til seg selv, og så ikke bry seg om hva andre mener. Da tror jeg at livet blir mye bedre. Så bra. Da skal du få reka videre, dere har det travelt. Nei, nå skal jeg hjemme og kose meg med disse små. Ja, er det hva er på middagsbordet i dag? Vi får se, det blir vel noe, enten er det vel hamburger eller noe sånt, eller lørdag, vet du. Så lørdag. Vi må litt godis. Ja. Tusen takk for at du tok tiden innom. Ja, setter veldig pris på det. Her. Veldig hyggelig. Lykke til videre, og så keep up the good work. Takk, det samme. På. Vi har hørt stoppet bak her.